Mass Attack, de fire siste hita vi har I bakken her. Så nå kjører vi på 110%. Dette blir dritbra. Første rønne kjørt, det noe av det flaueste jeg har gjort I hele mitt liv. Vasketen datta I første sving, så bilen orker jeg så vidt å gå opp bakkene. Det sikkert 60-70 hester I driten, så det jo helt lattelig å kjøre med. Så var, ja, det var så mye svarttrykk at ja, det var helt sykt. Det jo null turbotrykk. Kjørt opp bakken en tur til, så vidt vi kom opp. Nå jeg forbanna lei at den veisketten detter av. Og det ødelegger så sinnssykt mye også. Det kun fire kjøringer I dag, og to av dem nå har vi jo kjørt opp I 30 km I timen. Så egentlig passe forbanna eller lei, eller hva faen jeg skal si. Det noe jævla drit. Vi fiksa det jo I sted, eller satt på skruende gårdestøkker på den basket-klemma. Bare slår ifra hverandre. Så det har jo funket jævlig bra da, I mange dager nå. Og så begynte det da til morgenen I dag. Og fiksa det jo nå. Tydeligvis ikke bra nok. For den var jo første sving igjen, så datt den der driten av. Så nå har jeg bestemt meg for at nå bare sveiser vi, helsveiser vi rundt veisket-klemmene. Driter I klemmen, bare helsveiser det. Så går I hvert fall ikke å få det opp igjen. Så det tenker jeg blir jævlig bra, ja. Nå de I gang og sveiser allerede. Sjefsveiseren ligger under her og klapper her, ligger og sover. Og Bastian har fått ansvar for... Jeg pedalfører. Du pedalfører og ansvar for å slipe Wolfram. Ja. Ja. Hvor langt fram skal du ha? Så nå vi I hvert fall I gang. Nå jo en liten pause før omgang nummer tre. Så det jo ekstremt vanskelig å få sveisa oppi der også. Det jo sinnssykt trangt. Men jeg regner med at de får et det. Med litt forskjellige metoder. Så nå det jo da en som står med pedalen til tiggeren, og så ligger fatter under og styrer og holder. Så det helt fantastisk. Ja. Stopp! Ja. Da er kjøpet. Ja, ah, perfekt. Tusen takk. Det må dere også gjøre. Abonner. Nå veisketten sveisa. Så nå de I gang å slipe litt og få på klemma. Hvordan går det, André? Med brandskade? Med brandskade. Det ikke besteplassen under her, men vi skal lage litt plass. Thank you.
magisk å se deg igjen. Det deilig å se deg bare danse opp over den fjellandsby. Gratulerer med forrige av den andre nordre. Hjertelig takk. Da har vi kjørt pass nummer tre, og endelig så lagt ikke, så V-skaten ble tett. Den ble ikke tett, men den datt ikke av. Vi fikk jo bare sveisa en liten del, så det lekker fortsatt veldig mye exos, så det merket jeg på turbodrøkket, så det var ikke et helt superdrøm, det var ikke. Men de kom oss opp, og publikum var fornøyd, dommerne var fornøyde. Jeg vet ikke hva hvordan poenggreiene fungerer, men vi fikk i hvert fall 14 av 15 poeng, så vi får være fornøyd med det. Med en bil som ikke går alt for godt, sånn som den egentlig gjør. Så nå er det bare å legge om noe hjul, så er det 20 minutter til neste pass. Den veiskreten fløy ikke av, men det lekker jo noe voldsomt, som dere kan se her. Så da sveiser vi litt mer, ser om vi, jo tettere vi får, jo mer ladtrykk får jeg, og jo morere har jeg det. Så vi vil jo helst opp på 5,5 bar. Jeg tror det blir vanskelig med så mye lekkasje. Og jeg rakk ikke å kikke nå hvor mye vi ladet, men det var i hvert fall ikke så mye. Det merket jeg med en gang. Så nå jeg fatter i gang å sveise litt fra toppen. Vi har én genser igjen. Én genser altså. Vi hadde med mye merch. Helt sjukt! Folk i Nord er fantastiske. Kjørt siste passet, det var begynt å miste veldig mye effekt, så det ble andre gir slutten der, og da blir det helt vilt. Jeg skulle gjerne ha tre og fjerde opp der, men jeg hadde ikke nok effekt, så jeg måtte bare kjøre på. Det ble litt mye på 7000 andre enn hjemme, tåler du den motoren der. Der er verdens beste dieselmotor.
Da helgen her I Nord-Norge over. Det har vært en fantastisk uke og helg. Med show I Finnsnes, show I Bardufoss og 2-3 dager her I bakken. Det har vært knallvær, fantastiske mennesker, fantastisk arrangører og arrangement. Det har vært helt supert. Det har vært litt trøblete med et utløselager. Det ser ut som at vi har finnet ut det. Smelta ikke nå de to siste rundene, så det er jo framskritt. Så har vi hatt litt trøbbel med wastegate. Det også ser ut som at vi har fikset. Vi har jo sveisa den. Så det ikke noen V-bandsklemmer lenger, nå det helsveis. Eller det ble ikke helsveis, det ble bare sveiset noen plasser. Så vi får sveise resten når vi kommer hjem. Uten det så har vi ikke hatt noe trøbbel, tror jeg. Motoren I den bilen der helt sinnssyk. Det må være verdens beste OM648 uten tvil. Siste runde nå så mistet jeg bare mer og mer effekt, og det jo grunn av lekkasjene da. Og da måtte jeg ned et gir, lå I andre gir på 7100, jeg sikkert halve bakken. I starten så gikk det med treet, og så ble den bare daffere, og da var det bare ned I andre. Så den får virkelig kjørt seg, den motoren der. Det taklet han. Så neste på lista nå, det Tyskland, Iron Drift King. Så med det så ønsker jeg å takke Norges råeste bakkeløp, og alle fans og alle I publikum og alt sammen. Helt fantastisk.